Hei! Det er sikkert mange som lurer på hvordan det er å være i behandling i Klinikk for psykisk helse og rus i den spesielle situasjonen vi er i nå. Bli med på en runde, så får du møte noen av de som jobber i klinikken, og se hvordan de har rigget seg for å møte situasjonen vi er i. Hei! Jeg heter Marita Elseth, og jeg jobber som teamleder ved SUA smittevernpost på Blakstad psykiatriske avdeling. 12. mars så fikk vi beskjed om å rigge oss klar til å ta imot pasienter som ble lagt inn på Blakstad med påvist koronasmitte. Masse har vært gjort siden da, og med iherdig innsats på ulike nivå, så er vi i dag klar til å vise frem vår smittevernpost. Hei! Jeg heter Ole Kristian Frøhl. Jeg er lokalt verneombud og vernepleier her på SUA smittevernpost. Nå står vi i det som er blitt midlertidig ren garderobe. Vi har gjort en del ombygginger de siste 3 ukene. Til vanlig er dette et lager. Nå skal vi inn i slusa. I slusa så er det UV-lys. Den slår seg automatisk av når vi åpner døra. Nå er vi i slusa, som er bygd for anledningen. Her så er uren side som vi klær av vår smittetøy. Vi har avfallshåndtering, vi har fått montert vask for anledningen. Vi har beholdere for brukte briller og for desinfisering. Og nøklene henger i rommet for å, i forhold til UV-lyset som dreper bakteriene. Her har vi tre av mine kollegaer. Det er Kristine, Hanne og Roger. De er kledd opp i fullt smittevernutstyr, i tillegg til belter, og nå er de klare til å gå opp i post. Nå har vi kommet opp i avdelingen, og nå skal jeg vise dere et av pasientrommene. Her har vi soverom. Så har vi stue. Og så har vi bad her. Nå er vi på vaktrommet. Her har vi 2 arbeidsstasjoner. Vi har veldig ryddige lokaler for å gjøre enklere renhold, og vi har et plasttrekk på tastatur for enkelt å vaske. Nå har vi tatt en omvisning på avdelingen. Smittevern er omfattende og krevende, og det er en stor omstilling for vårs. Men vi føler jo at vi har kommet veldig langt på vei, og vi er klare for å ta imot pasienter.